Hva gjør det lille misfosteret ditt her? Han har ikke sett dagslys på flere dager, Gunnar. Han skal ikke være her. Skål for oss. Skål! Anders, kom igjen. Jeg vil bare... Kom igjen da! Tror du han har skjønt hvor vi skal? Nei, han tror på om vi skal på fjellet. Hva som skjer her? Han har drept alle.